Tusen takk for det, kjære landsmøte. Vi er heldige i Norge som lever i samfunn med stor grad av tillit mellom folk. Det er ikke bare en viktig verdi som vi er nødt til å ta vare på fremover, men det er også en stor fordel som vi bør bli mye flinkere til å benytte oss til når det gjelder organiseringen av samfunnet. En tillitsreform med mindre byråkrati, ansvarliggjøring og tetro til dem som gjør jobben, og løsninger som passer dem som skal ha tjenesten, det er langt på vei Senterpartislagordet «nær folk» i praksis. Ved å fjerne unødvendig rapportering, slutte å fokusere på dokumentasjon, og det at folk må bevise at de ikke har gjort noe galt, da kan de bruke tida på å utvikle bedre tjenester, og de vil få en mye større motivasjon. Ved å bruke mindre ressurser på byråkrati og unødvendig med mellomledd og ledelsesnivå, kan vi bruke det på å øke kvaliteten og gi tjenester til flere. Ved å fokusere mindre på målstyring, resultatstyring, mer på pasienten, mer på eleven, mer på innbyggeren, da tror jeg tjenesten ikke bare vil bli bedre, men den vil også gjøre noe helt annet med den innbyggeren. Den vil føle seg mye mer sett. Ved å gjøre politiske prioriteringer, mindre rapportering og kontroll, gjør vi bevisste valg om hvordan vi vil ha det her. Det er jo en viss risiko med det, men det er en risiko jeg mener vi skal ta. Vi må stole på at det er dem som er utdannet til å løse oppgaven, som vet best hvordan den skal løses. Og den beste måten for å finne et godt samarbeid, det er gjennom trepartssamarbeidet, for det er en god modell for å involvere både ansatte, politisk og administrativ ledelse. I Oslo ble det gjennomført prøveprosjekt med en tillitsmodell som omhandlet hjemmetjenestene og eldreomsorgen, og erfaringene var gode, selvsagt med forbedringspotensialet. Men gode tilbakemeldinger både fra brukere og de ansatte. De satt sammen tverrfaglige team, bestående av saksbehandlere, sykepleiere, helsefagarbeidere, fysioterapeuter og så videre. Og de utgjorde et selvstyrt team. Tida går fort, ser jeg. Kjernen er, i det her er utrolig spennende, men det vil være krevende å løse det her. Og ikke minst er det her viktig for kommune-Norge. Vi må se at det er løsninger i våre egne hjemkommuner. Dere må snakke med de ansatte i hjemkommunen der. Jeg garanterer at alle har gode ideer på hvordan det her kan gjøres for å frigjøre mer tid til å øke kvaliteten på tjenesten. Og vi må vise vilje til å flytte makt og kontroll nedover i systemet. Vise ansatte tillit, selv om det krever en viss risikovilje. Men gevinsten vil vi få i form av mer motiverte ansatte og bedre tjenester til innbyggerne i hele landet.